Denne introen her skal ikke være lang, fordi denne videoen her gleder jeg meg til å vise dere. Baktanken med denne videoen her er vel egentlig å fremme at det er ikke bare bare å være YouTuber. Jeg skal ikke sitte her og si at det er så tøft og så tungt og sånn, og jeg klarer ikke mer. Men det er i noen perioder så er det litt tøft og det er litt tungt, men så er det jo selvfølgelig veldig mye positivt også, som er drivet som får en YouTuber til å fortsette å ville være en YouTuber. Denne videoen her er jo dratt veldig på spissen, men det er bare for å lage en litt tydeligere grense på hva folk kanskje tror og forventer av en YouTuber. Og det er gjort litt som en parodi. Mens da, klipp nummer to er kanskje ikke fullt så gærent som det virker som, men som er realiteten store deler, for min del i hvert fall. Så jeg håper at dere kan ta videoen med en liten klippesalt, og så kan vi bare starte. Vi YouTuber er veldig heldige. Vi våkner alltid med sminke på og gredd hår. Oi, klokken har rukket å bli 7 allerede. Her er bare meg som ler av hvor søte følgere jeg har. Klærne er selvsagt hengt opp fra dagen før. Da er det på tide med frokost. Og hva er vel bedre enn å starte dagen med en lite næringsrik smoothie? Dette skal jo selvfølgelig dokumenteres. Ups! Og hvorfor eie et glassugerør hvis det ikke skal ta bildes av? Tid for idémyldring. Så utrolig enkelt det er å være YouTuber. Hvor er jeg? Hva heter jeg? Er jeg våken eller sover jeg enda? Oi, bare 14.40. Da kan jeg vel sove litt til. Klær, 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 klær. Hva skal jeg ha på meg? Skal jeg bare ta den fra i går? Ja, hvorfor ikke? Får vel finne meg noe frokost. Men skal jeg bæsje først, eller skal jeg lage mat? Bæsje. Ja, bæsje. Hvem har tisset på doskåla? Jeg hater å bo i kollektiv. De skal bare visst hvor mye jeg gjør her hjemme. Fryktelig lang tid du skulle ta å få ut den bæsjen da. Hudrutine og hudrutine. Funker hver gang. Tid for frokost. Men hva skal jeg ha? Brød liksom. Det er jo det eneste jeg spiser. Ja, det får funke. Begynner å bli veldig tørt. Ja. Nei. Oh yes. Dette må være den ekleste brødskiva jeg har spist på lenge. Fy faen. Jeg får vel ta den med meg på rommet da, og skrive litt YouTube-ideer.
Skal vi se. Videoideer. Sminke, sko, klær. Klar for å spille video. Tiltak. Ups. Ja, kom igjen da. Men i svart. Sånn, da begynner vi å nærme oss, men hvorfor er beina i forskjellig høyde? For høyt. Sånn, ja. Jeg elsker jobben min. Endelig. Fy faen, du kødder nå. Jeg har glemt å lade kamera. Så sinnssykt inspirert av denne. Og denne. Og denne. Denne blir jeg også så inspirert av. Og disse to. Hvor mye pålegg får jeg på denne brødskiva? Prim. Jalapeno, ja vel, skinke, mayonnaise, og ketchup. Og folk sier at YouTuber ikke er kreative. Bon appétit! Også på første forsøk. Nå begynner det å bli en stund siden jeg har lagt ut på Insta. Nei, men... Ikke sant? Dette er det vi får til på 100 forsøk. Hva er det her? Jeg håper det er pakke. Yes! Masse pakker! Jeg er så heldig! Elsker å være YouTuber! Gratis! Det var da fryktelig for et mas! Yes! Masse influensebøker. Jeg leser jo ikke, men jeg kan jo legge det ut på Insta. Gratis.
Ja, ja, enda en pakke å sende tilbake. Hei alle sammen. Nå jeg på et sykt kult møte. Si hei. Hei, hei. Ha, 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 ha. Det så fett. Det så fett at jeg får min egen serie. Ha, ha, ha. Det var videoen. Dette her var veldig, veldig gøy, og som sagt så var den jo veldig dratt på spissen. Det også flere ting her som ikke med, som blant annet det økonomiske, altså sånn med skatt og merverdiavgift og regnskapsfører og ikke sant, sånne ting, som også en ganske stor del av det å være en YouTuber. Det å ha tunge rett i munnen, betale skatt, føre inn skatt og gjøre sånne ting. Og det som jeg kanskje synes den største jobben med det å være YouTuber, det å kunne jobbe på dårlige dager. Det litt enklere hvis man har en kontorjobb for eksempel, og det å tenke kreativt. Det er mange som forventer videoer 2-3 ganger i uka, men det å kontinuerlig gå rundt og tenke kreativt, uansett om du psykisk syk i hodet, som jeg kan være noen ganger, eller helt frisk, så det fremdeles vanskelig å hele tiden produsere, tenke nytt hele tiden. Til de som ikke mener at YouTube en jobb, nei vel. Jeg har sluttet å prøve å imponere mennesker som dere, eller prøve å forsvare meg selv på noe vis. Jeg vet selv hvor mye jobb jeg bruker på YouTube, og det en grunn til at folk kutter ut andre jobber. Men jeg håper i hvert fall at dere likte videoen. Hvis dere vil gi meg en tommel opp, gjerne gi meg ideer om dere har lyst på flere av disse videoene her. Hva slags type sammenligninger jeg kan gjøre. Jeg har jo gjort vanlige roommates versus meg og Markus for eksempel. Den videoen gikk kjempebra. Og jeg har jo også gjort litt tidligere sånne her. Jeg synes jo det veldig gøy. Men yes, takk for at dere så på videoen. Hvis dere likte den, husk å gi meg en tommel opp, og så snakker